Hei, og velkommen til Camilles podcast Summa Summarum, som sponset av KLP, kommunenes og Helse-Norges eget pensjonsselskap. I denne podcasten blir vi kjent med en gjest på en litt spesiell måte. Her lurer vi nemlig på, kan man forutse hvordan fremtiden blir ved å se på hvordan livet har blitt levd til nå? Vi som prøver oss på dette er psykolog og lykkeforsker Ragnhild Bagnes, og journalist Kjersti Kvam, som meg. I dag har vi en gjest som jeg føler på meg at vi kommer til å få en veldig god prat med, fordi hun er en kreativ sjel. Hun har vært ute en vinternatt eller to, og på meg så virker hun både klok, reflektert og sympatisk. Hadi Njai, velkommen til Summa Summarum. Tusen takk. Rett uttale. Hvor har du fått det fra? Ja, for å være helt ærlig så har jeg... Vi har googlet det. Jeg har hørt på lydboka din. Ja, for jeg har aldri hørt liksom at noen bare har gått rett på. Jeg skjønner. Nei, men det var bra. Du er jo 42 år. Du er artist, programleder, forfatter, journalist med mer. Og på privaten så er du gift med politiker Trond Giske. Og sammen har du en datter Maria. Og så er du bonusmamma for hans datter Una. Og så er du gravid igjen. Hurra, så koselig. Ja. Ja. Jeg spør deg med en gang, Ragnhild. Hva tenker du, hvordan skårer det å få barn i moden alder på skalaen for livskvalitet? Og det er sikkert litt forskjellig fra person til person. Ja. Men når man velger å få flere barn, da koser man seg vanligvis godt med de man har, og opplever det som en veldig givende og gledesfylt ting, det å få barn. I Norge så er det ikke sånn at man ser så store forskjeller mellom de som har barn og de som ikke har barn. Men vi ser at de mødrene eller de kvinnene som har barn, de skårer faktisk litt høyere på både selvfølelse og livskvalitet. Da. De som er over 40. Mm. Ja, nå skal vi snart se hvordan det går videre for deg, Adi. Men vi skal først dykke inn i livslinja di. Ja. Som du har laget oss, og så skal vi snakke litt om noen av de viktige hendelsene i livet ditt. Så skal vi se litt på fremtidsdrømmer, og til slutt så skal vi feire 80-årsdagen din. Det blir fint. Ja, da holder Ragnhild en tale, hvor vi får en slags kvalifisert innblikk da, i hvordan livet ditt kan komme til å fortone seg fremover. Og i tillegg så har jeg snakket litt med mammaen din. Ja, du har det. Jeg har det, ja. Du fortalte ikke det, du hadde ringt. Åh, jeg gjorde ikke det. Nei, jeg snakket litt om hvordan du var da du var liten. Ja. Så det skal vi også komme litt inn på. Er det noe du lurer på eller, før vi kjører i gang? Nei. Nei? Ok, da skal vi bli mer kjent med deg, Hadi. Vi begynner alltid i nuet, og med å etablere dagsformen. Ja. Så hvordan har du det nå i dag? Nei, jeg er jo nå er halvveis i svangerskapet mitt, og er jo, jeg er litt sånn, jeg driver å balansere en sånn svangerskapsdepresjon, så jeg er egentlig ganske sånn... ujevn fra dag til dag. Ja. Men det kan være ganske fint av og til å komme til et sånt sted som det her, hvor det er liksom kaffemaskin, ting. Man føler seg litt sånn, da jeg dro i dag, så tenkte jeg, føler meg litt som sånn alien som står og stryker menneskekroppen min før jeg skal ut i verden, hvis du skjønner hva jeg mener. Da på meg så kommer jeg hit, og så ser jeg at, ja, jeg fungerer. Alle sier hei, og liksom dette jeg får til livet. Så akkurat nå har jeg det helt, helt greit. Ja. Ja. Og livet sånn generelt, da, du sa jo litt om det da, men hvis du skal score deg på en lykkeskala i dag fra 0 til 10, generell... Jeg er, som sagt, veldig ujevn, så det er et snitt sier egentlig ikke så mye, for snittet kan det kanskje være på 5-6 eller noe sånt. Ja. Men da er jeg noen ganger ned på 2, og noen ganger opp på 8. Er det i løpet av den vanlige dagen, hver dag, så pleier du å være mellom 2 og 8, eller? Sånn som det er nå, så er det ja. Ja, ja. Ja, rett og slett. Da er det gjerne tiden med datteren min som er fin, tiden med Trond som er fin, og så har jeg liksom nedturer som jeg må balansere inn da, mellom det, så jeg bruker mye tid og krefter på det, rett og slett. Ja. Men dette handler om svangerskapet? Ja, ja. Det er sånn hormonkaos, og jeg tåler det veldig dårlig. Ja. Så tenkte jeg, skal jeg si det? Men så tenkte jeg, hadde jeg hatt liksom bekkenløsning, så hadde jeg jo sagt det. Ja. Og jeg som har vært sånn, man skal fortelle, og det er ikke så... Ja. Så sånn er det nå. Ja. Ja. Det er kjempefint. Men til vanlig da, når du ikke er i svangerskapshormonell kaos. Hvordan, hvis du liksom har en dårlig dag da, er det, litt, det er de samme verktøyene du bruker, eller? Ja, absolutt. Og så er det veldig forskjell for meg, det å liksom ha en dårlig dag med å være litt sur en dag. Det tåler jeg egentlig ganske godt. Det vekker datteren min, og liksom får møtt verden, så går det fint. Mm. Men det er det som jeg sa, klarer å skille mellom liksom ufriske tanker, og
og friske tanker. Ja. Og jeg har blitt ganske god på det, så jeg kan, hvis jeg kjenner at det en sånn dag, så kan jeg tenke at ok, nå det en sånn dag. Men det denne dagen, og så i morgen så kommer det til å bli bedre. Så nå må jeg bare gjøre det jeg må for at denne dagen skal bli ordentlig. Ja. Mm. Først og fremst, altså hvis jeg får det til å bli ordentlig for meg selv, så blir det også ordentlig for de som rundt meg da. Mm. Og en av de tingene som er bra for meg da, det jo det at jeg kan ikke bare synke hen i meg selv. Nei. Jeg kan ikke tillate det, rett og slett. Og jeg må hente i barnehagen og si hei, hei, og huske på regntøy og liksom alle de tingene der. Mm. Og noen ganger synes jeg det helt jævlig, rett og slett. Jeg synes det skikkelig tungt å skulle hilse og være liksom late som et normalt menneske. Men vanligvis er det bra, da. Mm. Vanligvis hjelper det. Ikke sant? Og justere meg inn. Mm. Og det andre som noen nevnte, det tror jeg også en sånn... Jeg var jo egentlig bestemt på å ikke få barn. Ja. Det var jo egentlig planen min å ikke få barn i det hele tatt. Mm. Og det var veldig rart å merke hvordan det jeg fikk barn, så tror jeg ble et litt mindre skremmende menneske for andre. Altså jeg tror at det at når man, hvis man tar et valg med ikke få barn, så blir folk litt utrygg på det fort. Mm, ja. Man mangler liksom noe sånn felles å snakke om, man mangler noen felles referanser som, og det var veldig rart å merke at i det øyeblikket jeg fikk barn, så ble jeg liksom, kanskje mindre skremmende, men jeg ble tryggere da, for andre. Det var rart å se, fordi jeg fulgte på en måte litt mer de normene som vi legger. Nettopp. Men det nok fremdeles en del sånne holdninger, altså, det, eller folk har en del sånne assosiasjoner til det å velge bort barn, dette med at man litt umoden, eller selvopptatt, ikke sant? Eller om sågar mislykket. Mm. Så man har en del sånne negative holdninger til de som velger bort barn, da. Men det nok mindre av det her i Norge, og det har skjedd en stor endring en del steder i verden, så vil jo majoriteten, altså, kanskje opp i 80-90%, tenke at du kan ikke ha et lykkelig og godt og liv uten å få barn, særlig ikke som kvinne, men det har jo endret seg veldig de siste 20-30 årene her. Absolutt, men det er jo faktisk sant i mange land også, og det er jo en stor forskjell at rent praktisk, det å ikke ha et nettverk som du skaper selv, det gjør at du ikke har noen nettverk, mens her har vi jo, vi på en måte hver person for seg selv i mye større grad da. Ikke sant? Så ja, jeg tror det er nok mer akseptert, men det er også sånn at veldig mange tror da at det er noe vanskelig som ligger bak, eller at det må være noe fælt, eller at du har prøvd ikke fått det til, eller at det må være, men jeg mener fortsatt at man kan leve et ekstremt godt og helt liksom brukt hele potensialet sitt uten å få barn. Man trenger ikke det. Og jeg synes også at noe av det jeg synes er flott med det gambiske da, kulturen som også faren min kommer fra, at man i større grad kan tenke at man kan være voksen for andres barn. Ikke at det sant? Ikke hele tiden må være det, jeg må skape mine egne barn for å gi den kjærligheten jeg har. Mm. For jeg har jo alltid hatt kjærlighet for barn. Men at man kan gi den til andre enn de man lager selv. Og er med på, oppdrar i fellesskap. Mm. For det har vi kanskje mistet litt, og litt for stor grad her. Mm. Men dine mennesker, da, din flokk, din familie, hva slags mennesker tenker du at du trives med? Jeg er sånn, et menneske som har, jeg har enormt behov for tilhørighet, da, og for å kjenne nærhet til de jeg er glad i. Mm. Jeg snakker med moren min hver dag på telefon. Hvis Trond er på reise, så ringes vi hver kveld. Altså det er veldig viktig for meg å kjenne at vi er nær hverandre. Ikke nødvendigvis som geografisk, men mentalt. At vi vet hvor hverandre er og sånn. Og hvem de er. Det er jo mennesker som... Jeg har vært ekstremt heldig i livet mitt, rett og slett, med at jeg har mennesker rundt meg som har plass til hele meg, på en måte. Og jeg er ikke så lett å ha plass til. Jeg er veldig kantete og rar og asymmetrisk, på en måte. Det er så rart. Det virker jo ikke sånn. Nei. Og jeg tror veldig mange av oss er det. Vi bare, noen er ikke så veldig bevisst på det, og andre er veldig bevisst på alle de rare kantene sine. Og jeg er ganske bevisst på mine. Og jeg er så heldig da å ha både en familie som jeg har vokst opp med, og familien min nå, som gir plass til hele meg, da. Det, og som tåler meg, og som ser meg, og gir meg nok plass, men likevel bryr seg når jeg trenger det. Hvilke folk synes du er liksom vanskelig, eller hvilke folk irriterer deg? Hvilke typer?
Jeg har jo, det er veldig, veldig få jeg har nært inn på meg i livet mitt. Jeg er ikke sånn som har sånn vennegjeng, liksom, som jeg, det har jeg aldri hatt. Nei. Jeg har veldig få venner fra barndommen, og liksom, jeg har et par som er liksom virkelig gode venner, og de ser jeg veldig sjeldent, men jeg vet at de er der, og de vet at jeg er der. Mm. Og da lar jeg meg på en måte ikke irritere så mye, for det er ikke folk som betyr så mye i livet mitt. Og det handler jo kanskje om det også, at jeg kan ikke ha nære venner som kan finne på å gjøre ting som... For jeg, en ting jeg blir irritert, det tåler jeg, men som jeg blir veldig, veldig fort lei meg og såret og sånn. Mm. Og da sier jeg ikke noe om det, men da bare får jeg det vondt. Ja. Så jeg har veldig sånn... det er veldig få mennesker da, som jeg slipper helt inn. Men det jeg synes kan være vanskelig å ha med å gjøre, det er folk som kan finne på å si eller gjøre slemme ting, kanskje uten å vite det. Tankeløshet på en måte. Ja, ja, at man er litt ufølsom. Ja. Og så synes jeg det er vanskelig med veldig selvrettferdige og moralistiske mennesker. Fordomsfulle mennesker. Mm. Og så vil du sikkert... vi kunne være uenige om hvem som er fordomsfulle, hvem som er selvrettferdige. Det er sikkert mange som vil si at jeg er begge deler. Men jeg er veldig glad i raushet. Da, og jeg kan si at de som er veldig nær meg, de er jo ofte veldig rause. Og de har veldig ofte vært gjennom ganske mye... rart i livet sitt, og de lever også ofte sånne liv som, altså jeg er sånn menneske som egentlig vil leve et veldig kjedelig liv, men så blir det alltid noe drama som jeg må forholde meg til. Det er når du tar valg at du blir deg selv. Det sier psykolog Steinar Bjartveit i KLPs digitale seminarserie som heter Gode valg. Der er det jeg, Samuel Messi, som er programleder, og jeg har med meg landets fremste fagpersoner og eksperter på temaene livsvalg, helse, jobben, penger og pensjon. Og på klp.no/gode valg kan du ta seminarene helt gratis. Men du, et av de temaene som vi snakker litt om her i Summa Summarum, det er jo det å ta valg. Mm. Fordi vi tenker jo at valgen i livet preger oss videre, selvfølgelig. Kan du si noe om hvordan du tar, hvis du skal ta et stort valg, et vanskelig valg, hvordan gjør du det? Har du noen sånn prosess med for- og imotlister og... Ja, altså det kom til et punkt i livet mitt for kanskje, ja, kanskje da jeg var sånn, da jeg var kanskje midten av 20 år eller noe sånt, hvor jeg innså at du aldri kan si ja uten å si nei. Og det var et veldig viktig, veldig viktig innsikt for meg, at hver gang jeg sier ja, det kan jeg gjøre på, det kan jeg gjøre, så er det noe jeg sier nei til. Og det å begynne å, og det er ofte en prosess med å definere, hva er det jeg sier nei til, hvis jeg sier ja til dette. Mm. For da kan et nei være ekstremt fruktbart, faktisk, fordi man faktisk skjønner at, åja, hvorfor vil jeg ikke dette? Jo, for jeg vil egentlig dette. Åja, det har jeg ikke helt turt å innse før. Har du et eksempel? Ja, for eksempel da, jeg jobbet jo som journalist, og så jobbet jeg som tilkallingsvikar i Dagsrevyen den periode. Og det er jo liksom den hellige graal, er det dette? Når man kommer fra journalisthøyskolen og begynner å jobbe i NRK liksom. Men jeg hadde det ikke noe bra med det i det hele tatt, trevdes ikke i det hele tatt, men så føler man jo at man bør jo gjøre dette, herregud, det her er jo de beste journalistene i Norge, klart det skal være her. Men så begynte det liksom å skje andre ting i livet mitt som jeg også hadde lyst til å gjøre da. Så begynte å jobbe med Queendom, begynte å jobbe litt på scene, skrive litt mer, lage litt musikk, sånne ting som ikke var forenlig med å jobbe i Dagsrevyen, rett og slett. Og på et tidspunkt der så tok jeg et valg med å si nei, her vil jeg ikke jobbe mer. Ja. Da de ville engasjere meg mer da, i litt flere ting. Og det var et sånt viktig sånn veiskille for meg da. At, for jeg hadde jo aldri turt å si ja til å gjøre de andre tingene. Altså, jeg er jo ikke drømmesyrt, jeg har aldri tenkt at jeg skal lage musikk, eller jeg skal stå på scenen. Det har aldri slått meg. Men de mulighetene kom. Ja. Og da kjente jeg at jeg kunne ikke si ja til noe som blokkerte den veien for meg, rett og slett. Så det var sånn, veldig viktig, en veldig viktig innsikt. Mm. Det var det for meg, Anna, faktisk. Merker at jeg har ikke tenkt på det helt på den måten før. Men det spisser seg litt til når man får familie også, for da blir det enda tydeligere for meg. Mm. Alt jeg sier ja til, hva jeg sier nei til. Mm. Jeg tenker det er så viktig dette med, ikke sant? Det med å regne, altså det opportunity cost, som man ofte kaller det, eller hva man taper hvis man, ikke sant, prioriterer noe, for nesten all vinning er også et tap på det, å ha et bevisst forhold til det. Ja.
tror jeg kjempeviktig. Men sånne små valg da, sånn, hva du skal ha på deg og hva du skal ha til middag og sånn. Ja, det synes jeg kan være, jeg synes det så mye valg. Ja. Og folk sånn, mer valgfrihet, tenker man, nei, jeg vil ikke ha mer valgfrihet. Jeg vil ha mindre valgfrihet. Ja. Vi har færre typer ost, jeg orker ikke alle de valgene. Ja, det mange som, altså, ja. Det ble vi skrevet en bok for noen år siden, det heter Paradox of Choice. Altså, ja. Sånn, det ofte ganske belastende med å ha hundrevis av dagkremer, eller olabukser, eller, eller svarte sko, eller hva enn å velge mellom, ikke sant? Takke seg til en liten sånn landhandel. Ja, ikke sant? Ja. Sånn bruker man på en måte opp. Ja. Det jo en slags muskel som blir sliten, hvis man skal, og jo mer, altså... Jo mer hudløs man da, jo mer krefter legger man I hvert valg. Ja. Så da kan man, til syvende og syvende, sette på spissen, kan man bli sittende og liksom skjære opp en skiv og tenke hvilken skal jeg spise først av de to delene. Så, ja. Altså, du, ja. Men du sånn ambivalent da, når du har tatt et valg? Så angrer du litt, tenker du Nei, på jeg det? Egentlig veldig, når jeg først får tatt valget, og det jo det jeg vet, at jeg bare får gjort det. Fordi det det å stå og lure, det jo da man synker. Sånn, man står helt stille og bare googler og sjekker det. Det tåler jeg ikke noe særlig bra. Jeg skjønner. Du, vi skal gjøre noe som heter metaforøvelsen. Og da, hvis du skal beskrive deg selv som noe annet enn deg da, en metafor, et bilde, en ting, hva dukker opp I deg da, nå I dag? En gammel mer, kanskje? Gammel mer? En gammel hest? Ja. En sånn gammel arbeidshest. Oi, fortell. Jeg tenker liksom, jeg veldig lojal og solid og trofast og ganske sterk, egentlig. Men litt sliten. Ja. og ikke så spenstig lenger. Ikke noe særlig veddeløp til veddeløpshest. Det liksom det jeg ferdig med. Ja. Men jeg kan trekke tungt og langt og være en god venn. Og en, ja. Så fint. Jeg tror det ganske dekkende. Ja. Da skal vi gå litt bakover I tid. Til barndommen og ungdomstida di. Ja. Og så først må jeg nesten kommentere livslinja di, fordi at den så nydelig satt opp. Ja. Ja, den var litt fin å se på. Ja, den var det. Og på den barndomslinja di så har du en del sånne gule punkter selvfølgelig, for du blir født I Oslo I 1979. Dere flytter det året du begynner på skolen, og så begynner du å danse på Operans Ballettskole. Og så det tidlig rosa punkt, og det at du blir storesøster når du to år. Har du noen minner fra det? Søsteren min, jeg har alltid vært veldig tett. Jeg har aldri, altså, helt til man blir stor og begynner å krangle, sånn, som man gjør fordi man man som, begynner å få litt forskjellige venner og sånne type ting. Men før det så var vi utrolig bra lag, rett og slett. Og jeg var en veldig sånn, beskyttende og god storesøster, tror jeg. Vi hadde det veldig fint sammen. Ja, så bra. Men når du rundt 10 år, så, snur det litt I livet ditt, fordi da har du skrevet at det økonomisk krise og skilsmisse, og du begynner på ny skole, dere får dårlig råd, og utrygghet har du skrevet. Ja, det var veldig mye på en gang. Ja, det var det. Og det også sånn, når man får barn, så jeg har tenkt mye på det etter at jeg fikk barn, at når man får barn, så... blir man både mor, men så blir man også barn igjen på en måte, for man følger seg selv samtidig som man følger sitt eget barn, ikke sant? Man ser seg selv og sin egen barndom og sine egne foreldre og alt det på nytt. Ja. Og jeg tenker nå, sånn som Maria, det veldig mye for henne nå, ikke sant? Med at vi bor et nytt sted som vi ikke skal bo lenge, og jeg har barn I magen, og pappa på sykehus, sånn, mye sånn. Ja. Men da, når jeg tenker hvor mye jeg jobber for at hun skal ha trygghet rundt seg da, så tenker jeg, oi, hvordan var det å være... 9 år da, eller blir 10 år den sommeren, hvor alt det der skjedde på en gang. Det var jo 89, hvor halve Norge gikk konkurs. Og plutselig var ikke hus du bodde I vært noen ting, og alt liksom, raste under føttene på veldig mange. Og foreldrene mine skilte seg, moren min var veldig deprimert. Og vi fikk en sånn kommunal bolig som vi kunne flytte inn I. Og det var liksom ikke, det var ikke noe overskudd på noe hold, bortsett fra det samholdet som vi alltid har hatt da, I min familie. Ja. At uansett når alt raser rundt, liksom, så har vi, vi har det utrolig morsomt sammen, og vi snakker veldig mye sammen, og vi liker å være sammen. Ja. Liksom. Så det, og jeg var selvfølgelig masse hos faren min også, men den, særlig den trinn med moren min og søsteren min og jeg I den perioden der, var liksom, vi var... Det var en bra gjeng. Ja, dere tre. Men du, jeg har jo snakket med mammaen din, Mona. Ja. Ja, utrolig koselig dame, altså. Vi snakket litt om hvordan du var da du var barn.
Og her kommer en liten historie som hun fortalte fra den perioden da, hvor det var rundt 10 år. Mm. Ja, når Heidi var liten, så var hun en veldig rar unge. Hun var litt gjerrig, rett og slett, men også veldig, veldig lojal. Og Heidi er jo en raus person som menneske, men med penger og ting er hun veldig, veldig gjerrig. Og når vi var små, så fikk vi sesongkort på Tusenfryd. Enda vi hadde fryktelig dårlig råd, det var liksom så vidt det gikk rundt, det var akkurat blitt skilt. Og da kunne de få med seg søstrene da, både Heidi og Aisha 2, fikk med seg en 100-kroning for å kunne kose seg på Tusenfryd. Og det som skjedde da, det var at Heidi kom igjen da med kanskje 89 kroner den ene gangen, 75 kroner den neste gangen, eller hele hundrelappen en tredje gang. Så det forteller ganske mye om henne, og hun er fortsatt med å være sånn, også etter at hun ble voksen. Så hun er en gjerrig person på en veldig bra måte. Herregud. Gjerrig. Det var så gøyalt ord. Ja, skikkelig. For det var jo egentlig litt sånn negativ. Veldig negativ klang. Men hun mener jo veldig positivt. Ja, ja, ja. Ja. Men hva gjerrig og lojal, da? Føler du det? Kjenner du det igjen? Ja, jeg fortsatt ganske gjerrig mot meg selv. Ja. Det det, når det gjelder sånn der veier jo Trond og jeg opp hverandre veldig godt, da. For han er liksom, tenker jo alltid at det ordner seg. Ja. Så han, la oss gå ut og spise, eller la oss dra på en helgetur, eller så veldig ofte så er det sånn at han må overraske meg, for at jeg sier, nei, det kan vi ikke prioritere. Så jeg, men det kan du, vi kan jo aldri det, liksom. Nei. Jeg synes jo egentlig aldri man kan det, fordi til syvende og sist så kommer noe til å skje, og da kommer man til å angre på den helgeturen. Ja. Så jeg har lært meg at når han sier, du, jeg må fortelle deg noe. Nå har jeg snakket med moren din, hun skal passe Maria, og så skal vi reise, sånn og sånn. Så ble jeg jo først litt sånn stresset, for jeg føler at da har jeg ikke kontroll på ting, og hvordan er det med Maria egentlig, og har han tatt hensyn til det, og det er jo foreldremøte da, og liksom alle ting sånn. Mm. Men så vet jeg at det er bra. Så nå har jeg lært meg å si sånn, det er kjempehyggelig, gi meg 5 minutter. Ja. Og så tar jeg 5 minutter, og så tenker jeg, dette blir fint. Ja. Og så gruer jeg meg egentlig, for jeg tenker sånn, åh, men hvordan skal det gå? Jeg driver med det, og jeg får ikke ferdig det, og sånn. Og så reiser vi, og så er det fantastisk, og så kommer jeg tilbake, og så kjenner jeg at det trengte jeg. Ja. Så der er vi egentlig en veldig bra match da. Ja. For jeg kan fortsatt, det kommer ikke til å skje at jeg sier, skal vi bare dra på en liten tur? Det skjer ikke. Nei, det gjør ikke det altså. Men tenker du, var du liksom veslevoksen? Veldig. Ja. Jeg tror jeg var ekstremt veslevoksen og sikkert ganske irriterende, tror jeg. Og sånn som gikk hjem og leste og sånn, ja, men det var ikke helt sånn da, ja, til læreren. Sånn. Jeg skjønner. Jeg var veldig sånn kunnskapstørst. Mhm. Og det er en sånn vanskelig balansegang, tror jeg, særlig for jenter, det med å være veldig sterk og samtidig veldig sårbar, fordi at både fordi folk tror at du tåler veldig mye, og så gjør du kanskje ikke det. Og det at du egentlig har behov for å ta mye plass, og så er det egentlig ikke så mye plass der, og så prøver du å tilpasse deg, og så, ja, det er en sånn, og særlig mot puberteten så er det fryktelig vanskelig altså. Men du, vi snakket jo litt om det i sted, den hormonelle puberteten, holdt jeg på å si, og koblet til depresjon og sånn. Mm-hmm. For når du har skrevet på tidslinja di, når du blir 15 år, så får du din første depresjon. Mm. Hvordan artet det seg? Det begynte liksom, rundt da jeg var 12, så begynte det så vidt. Liksom. Da begynte jeg å kjenne at de tankene som jeg nå kjenner igjen som depressive tanker, da, eller som ikke... Jeg prøver alltid å skille, og det er jo helt umulig å skille mellom depresjonen og meg, men det er viktig for meg å gjøre det. Mm-hmm. Fordi at det som skjer med en depresjon, for meg i hvert fall, da, det er at den er jo som selvoppholdende. Den vil jo ikke at jeg skal få det bedre. Og den blir etter hvert et veldig trygt sted for meg å være. Og når da etter hvert liksom, depresjonen tar over den indre monologen, og blir sannheten, da kommer jeg meg ikke opp igjen. Nei. Så det jeg må klare er, når den kommer inn, så må jeg sånn, åja, nå kommer de tankene. Mm. Ja, ok. Mm. Ja, men da er vi på vei dit. Da er det viktig å gjøre sånn. Mm. Eller nå har jeg veldig lyst til å bare gå og legge meg hele tiden. Det kan vi ikke gjøre. Nå må vi finne ut av hvordan vi kan. Så nettopp for å kunne klare å liksom, ha et slags kompass, da, rett og slett, så må jeg skille. Ja.
Så er jeg en ganske sånn pessimistisk anlagt type. Men jeg prøver å være positiv på veien, på en måte. Ikke sant? Ha det hyggelig på veien. Selv om jeg vet at ting går til helvete til slutt, på en måte. Så må jeg prøve å ha et bra, en bra tur, da. Sant? Mens da jeg var 12, så kunne jeg jo ikke de tingene her. Nei. Så da det begynte å komme, så visste jo ikke jeg hva det var. Jeg tenkte det bare var det som var å bli voksne, liksom. Mm. Og da var det mye sånn meningsløshet, da. Veldig mye sånn, altså, hvorfor skal jeg stå opp? Hvorfor skal jeg alt? Og som jeg sa, jeg har vært veldig fryktdrevet, men også vært veldig pliktdrevet hele tiden. Mm. Og noe av det moren min sa i bryllupstalen min, var det at jeg håper at du liksom, at hun kan lære deg ikke være så pliktdrevet, og faktisk drevet av ting du har lyst til, og ting som gir deg glede, ikke bare ting du føler du må. Og sånn var det da, liksom, når man er 12 år og ikke har lyst til noen ting, så blir det jo plikt da, ikke sant? Gå på skolen, og alt blir sånn veldig tungt. Det er liksom som å gå en sånn veldig sterk motstrøm absolutt hele tiden. Og da gjenkjente ikke jeg det, som sagt. Jeg tenkte at, ok, det er sånn livet skal være. Ja vel. Dette var jo litt slitsomt. Nå begynner det å bli tungt. Liksom. Ja. Dette var veldig slitsomt. Men sånn skal det være. Og så fortsatte det egentlig bare å øke på. Ja. Frem til jeg var sånn 14-15 da. Ja. Og da skjønte du at du var deprimert? Ja, jeg begynte å skjønne at dette er ikke helt sånn det skal være. Så hadde jeg en rådgiver på skolen da, som jeg gikk til. Nå hadde jeg jo tenkt at jeg kanskje egentlig burde fått gått en psykolog fra litt tidligere. Mm. Men sånn var det ikke. Så hun var i hvert fall et sted å gå. Og noe som fortalte meg at ok, dette her er ikke helt vanlig. Nei. Og det var veldig fint. Ja. Vi skal snart gå litt dypere inn i voksenlivet ditt, faktisk. Men først så kommer den metaforøvelsen igjen. Mm-hmm. Hvis du skal se et bilde på deg selv som barn. Jeg kanskje var en liten ugle, altså. Satt i et tre og fulgte meg. Ja. Satt og hadde liksom en liten hule som jeg var inne i mye av tida, og mye våken på natta og sånt også. Ja, det var det. Og mye sånn som observerer. Sitte der og observere andre, og tenke mitt. Ja. Og ha liksom mye inni meg som jeg egentlig har lyst til å få ut, men som jeg egentlig ikke hadde noe særlig kanal for, på en måte. Mm. Og lete etter noen som var litt som meg, da. Eller som jeg kunne speile meg litt i. Mm. Fant du noen du kunne speile deg? Jeg fant jo litt på biblioteket, da. Jeg fant, leste mye og sånn. Mm. Da fant jeg mye trøst, egentlig, i å lese bøker. Ja. Da går vi til fasen. Voksenlivet, fra du er sånn cirka 1920 til 35. Mm. Og utifra livslinja di, så prøver du ut litt flere ting. Du studerer, du jobber i bar, du begynner på journalisthøyskolen, så gir du ut den første plate i midten av 20-årene, og så var du sammen med, eller jeg vet ikke om du gifta deg, men du hadde i hvert fall en hadde en kjæreste fra jeg var 19 til jeg var 33. Ja, ja. Det ser sånn ut på. Fortell litt om denne perioden. Hadde du på en måte et tydelig mål, eller lette du rundt, eller hvordan? Nei, som vanlig hadde jeg ikke tydelig mål. Jeg hadde et mål om å overleve og få en slags, et liv som ikke var en unntakstilstand. Det var egentlig målet mitt, da. Jeg tror veldig ofte at det å definere seg utenfor, det er jo ofte, man kan si at nei, jeg er annerledes, og jeg er unik, og jeg hører ikke til, og sånn, men det er jo ofte en kokettering fordi man er redd for å ikke passe inn. Ikke sant? Og sånn har det jo vært for meg alltid, at jeg har alltid følt meg utenfor, vært redd for å ikke passe inn, vært redd for å liksom banke på dører. Og, så, men jeg føler at den reisen fra 19 til 35 er en reise for å komme meg fri fra det, da. Og kunne si at jeg kan høre til i lyset og blant mennesker, og alle er like rare, bare at min rarhet kanskje har vært litt mørkere, på en måte. Og det har vært en veldig lang prosess, en veldig skummel prosess. Jeg har egentlig ikke følt at, jeg ser jo når man ser på CV-en min, at oi, hun har testet ut mange ting, hun har fått til mange ting, og sånn. Jeg opplever det ikke sånn. Nei. Jeg opplever egentlig bare at dagene har liksom skylt meg fra en ting til en annen, og så har jeg bitt meg fast og liksom prøvde å få det til å gå. Ja. Og så oppdaget masse spennende og morsomt på veien. Og vært ekstremt heldig igjen da, med menneskene som har krysset min vei. Altså, både med familien min og mannen jeg var gift med. Og mennesker som så meg hele veien. Fordi jeg har aldri turt å liksom si jeg vil opp på scenen, eller jeg vil skrive musikk. Eller. Det har vært folk alltid som har sett meg og sagt, vil du? Ja.
Det var fordi jeg kom ut og hentet deg og funnet deg. Der jeg jo ekstremt heldig. Ja, for det veldig mange mennesker som har masse inni seg som de ikke får ut, og som aldri treffer på noen som sier det. Nei. Veldig ofte så jo de største, i hvert fall for meg da, så sånn at de største seirene i livet mitt, det de som ingen ser. Altså man har sånne seire som å få en gullrute, eller lede et stort program, eller få en jobb som folk synes stas, hvor alle tenker, åh, du fikk det til. Det ikke seire som setter noen spor i meg, egentlig. Det viktig, fordi jeg kjenner meg tryggere. Mm. Men det ikke seire som forandrer meg, egentlig. Mm. Sånn som da jeg begynte å jobbe i bar, det en av de største seirene for meg i livet mitt. Mm. Og for eneste måten jeg klarte å treffe folk på, var hvis jeg drakk, liksom. Så var jeg ute på byen, og sen kveld, så var det en som hadde startet en bar, som sa, kan ikke du jobbe for jeg? Da virket jeg jo supersosial. Han var, du passer bra! Du må begynne å jobbe hos meg. Altså, det ikke noe for dem, klart jeg skal det. Og så plutselig sto jeg i en bar. Det eneste du skal gjøre er å møte folk. Du skal jo stå der liksom, og bare ta imot og ta imot og ta imot, ikke sant? Mm. Men du har den bardisken mellom deg da, og verden. Og det var en bar med veldig mange fine folk som også var rare. og da sakte men sikkert, så for meg så var det en sånn utrolig god sånn livstrening da. Og ikke minst å sette grenser for folk og si at du får ikke mer å drikke, eller og liksom etter hvert få kontroll over den barn. Det var liksom, men da når folk så meg der, som kjente meg, så tenkte de, hvorfor, hæ? Du studerer vel i siden av, eller du, nei, det dette jeg gjør. Dette er det jeg får til, liksom. Og etterkant så er det ingen som trekker fram det som en stor seier, men for meg så var det det. Og sånn er det helt gjennomgående i livet, for at veldig mange av de seirene er sånne usynlige seire. Og når man da skal, for eksempel, da jeg skulle lede min første livesending i NRK, da, det var TV-aksjon 2009, som var en 8 timer selv, en sånn direkte sending sammen med Dan Børge. Og jeg hadde aldri gjort noe direkte før i hele mitt liv. Bortsett fra på scene selvfølgelig, da, som skuespiller og sånn, men det er jo, eller som artist, det var noe helt annet. Og han sier sånn, nei, prøv, bare følg rødlyset da, så bestiller vi en pizza, og bare, det her ordner seg liksom. Så hadde de hyret en sånn coach da, som skulle liksom ta imot meg når jeg fikk angst, for det er jo ikke så rart å bli litt stresset av det. Nei. Men da kjente jeg bare at det her, dette fikser jeg. Fordi at den angstbølgen som kommer av å skulle fikse TV er ingenting mot den angstbølgen som kommer for å skulle fikse livet på en måte. Altså det å få et angstanfall, og så likevel skulle reise seg opp og gå ut og gjøre det man må. Ja. Den kampen der som du tar helt alene, den er tøff. Men da å stå i et studio hvor liksom alle ser deg, alle vil at du skal gjøre det bra, folk synes du er så tøff og flink, når da angsten kommer da, da har jeg alle verktøyene klare, liksom. Ja. Det er ikke en veldig stor utfordring, sammenlignet med de usynlige kampene. Nei, ikke sant. Kampene. Men i forbindelse med jobben din i NRK, så har du også reist ganske mye. Du har ført opp en del steder, Tanzania, Kenya, Libanon, Bosnia, Afghanistan, Etiopia, Amazonas. Hva betyr reising for deg? Ikke noen som er veldig glad å reise i utgangspunktet. Nei. Jeg liker meg veldig godt hjemme, men de reisene der har betydd veldig mye for meg. Ja. For det er jo ikke reiser på den måten at du liksom reiser et sted, og så spiser du litt god mat, og så drar du på safari, liksom. Det er jo hyggelig det også. Mm. Men det er reiser hvor du liksom får lov til å komme rett inn i folks liv, da. Mm. Det er sånn utrolig privilegium som journalist, at man blir sluppet inn. Mm. Og TV-aksjonen, så vi jobber jo med lokale fiksere og sånt, som gjør at man kan dra steder ingen andre får dra, sant? Mm. Og før jeg begynte å jobbe med TV-aksjonen, så var jeg jo veldig opptatt av hvordan man skildrer mennesker som tilsynelatende lever veldig annerledes enn oss, da. Og hvordan det skaper en veldig sånn fremmedgjøring, ofte, med at vi skal hjelpe dem perspektivet, som er helt uunngåelig i en TV-aksjonssammenheng. Så det var en ganske krevende oppgave for meg å gå inn i alt jeg hadde kritisert, og prøve å gjøre det på en god måte. Men det største sjokket for meg egentlig, tror jeg, da jeg begynte med de reisene, det var liksom at vi er ikke like mye verdt. Ikke sant? Man vokser opp i Norge med at ja, noen er fattige og noen er rike, men til syvende og siste er vi like mye verdt alle sammen, ikke sant? Og sånn. Mm. Vi er ikke det. Og det å sitte og snakke med et menneske som i praksis da, så er det bare mora henne som bryr seg om hun lever, sant? Eller hva hun utsettes for. Mm. Mens hvis noe skulle skjedd med meg på den turen, så er det jo, sant, jeg har et helt land som kommer til å liksom, hvis jeg blir kidnappet, eller hvis de utsettes for noe, eller hvis jeg, og jeg har så mange rettigheter bare ved å være norsk, ikke sant?
Og det er sånn sjokk som du, man tror liksom man skal kunne sitte og snakke sammen på like fot. Og det, man kan gjøre det i øyeblikk, men det er likevel, ulikheten er så utrolig dyp da. Den er så overveldende at det går ikke an å overse den. Og det er sånn, og det er så fortvilende også, fordi du, prosjektet mitt kanskje her i verden, er det å ta inn over meg at hvert enkelt menneske er like mye verdt, at hvert enkelt menneske er liksom et univers av erfaringer og tanker og drømmer, og man kan jo ikke ta det helt innover seg, for da blir man jo gal. Men det å faktisk i hvert fall leve i en slags, i et ønske om å se enkeltmennesker. Og i det øyeblikket man begynner å gjøre det på sånne reiser, så er jo det, det er så overveldende at det nesten ikke går an å beskrive det. Og så reiser man igjen, ikke sant? Kommer tilbake, og så er det vanlige livet og de vanlige bekymringene og sånt, når man kommer rett fra folk som lever ofte da, i TV-aksjonssammenheng, i veldig ekstreme situasjoner. Men har du vært engstelig? Har du vært redd noen ganger? Heldigvis så var disse turene før jeg fikk barn. Ja. Og jeg har aldri vært noe særlig redd for å dø, egentlig. Bare det som skjer fort. Ja. Så det har vært noen ganger hvor jeg har, kanskje særlig da jeg var i Afghanistan, så var det noen ganger hvor jeg som skjønte at dette kan bli farlig. Men jeg er jo et menneske som er skapt for unntakstillstand. Jeg er jo veldig sånn, jeg er skrudd veldig høyt. Og jeg har jo liksom, jeg føler at liksom leverer barnehagen kan være liksom en høy beredskapssak, ja. Liksom. Så det er noen ganger når vi skal på turer, særlig da Maria var liten, så jeg tenkte at jeg forbereder dette omtrent som da jeg skulle til Afghanistan. Ja. At liksom har omtrent liksom sedler i sokken, for at liksom, hvis alt går til helvete, så har jeg en plan. Ja. Sånn sett så er jeg skapt for sånne turer. Ja, faktisk. Og i det øyeblikket det skjer noe, så er jeg bare veldig konsentrert. Jeg fungerer veldig godt i kriser, egentlig. Ja, ja det har du forberedt deg på hele livet. Ja, det, jeg føler egentlig det at ja, nå er jeg hjemme, ja. Dette er, men det er jo ikke noe særlig, svart belte. Ja, men det er ikke noe særlig god måte å leve livet sitt på. Og det er det jeg liksom prøver å jobbe litt med, da, at liksom det å leve i sånn Afghanistan-beredskap, ja. Når man egentlig er så trygg som man kan få blitt i verdens tryggeste land, det er ganske dum bruk av ressurser, da. Ja. Vi skal se litt nærmere på litt lignende ting, fordi vi skal gjøre en ny tankeøvelse, hvor du skal gjøre noen raske valg. Jeg kommer med to alternativer, og så velger du den av dem som passer best for deg. En venninne spør om hun kan låne en helt ny, ganske dyr kjole som du ikke har fått brukt selv nå, fordi du sparer den til Grammy-utdelingen. Vil du svare ja eller nei? Det kommer veldig an på hvilken venninne det er. Ja. Det er så mange sånne pertentlige kvinner som jeg vet kan bruke en sånn ballkjole, og så er det sånn, den lukter ikke engang. Så da vil jeg kanskje sagt ja, men i utgangspunktet så vil jeg nok bare vært ærlig og sagt at den er jeg veldig redd for. Ja. Har du lyst til å låne noe annet? Ja. I et uoppmerksomt øyeblikk går du under en stige som står opp mot veggen. Blir du bekymret for 7 års ulykke, eller tenker du ikke noe over det? Nei, jeg kan tenke over det, men så går jeg videre. Ja. Du skal ta busslappen. Leser du deg gjerne natta før teoriprøven, eller tar du litt på hæren? Jeg tar ingenting på hæren. Nei, det vet jeg. Du vinner 100 000 kroner i lotto. Er din første tanke rett i fondsparing, eller nå blir det jentetur til Maldivene? Jeg har tenkt kanskje liksom når jeg blir 80 at jeg får lyst til å dra på jentetur til Maldivene. Kan hende, men ja. Før det så blir det ikke fondsparing. Det blir sikkert betalende på lån. Ja, det er liksom det jeg driver med. Ja. Rydder du alltid kjøkkenbenken før du legger deg om kvelden, eller kan du lett la oppvasken stå til neste dag? Vanligvis så rydder jeg alltid den. Og det er egentlig ikke, det er først og fremst fordi at det gir meg en slags ro, liksom en trygghet. Jeg føler at jeg legger meg med ren kjøkkenbenk, og så lager jeg matboks til Maria. Alt sånt er klart, og legger gjerne fram ting til morgenen og sånt. Så alt er, så vi skal måtte ta så få valg som mulig om morgenen. Mm. Og at jeg skal kunne være bare mamma og koselig liksom, den morgenen, ikke ha mye annet å tenke på. Det, ja, det er julaften, og ungene vil se en serie på Netflix i stedet for 3 nøtter til Askepott. Får de lov, eller er det uaktuelt å endre det på det? Det kommer litt an på. Jeg har plutselig skjønt etter at jeg fikk barn, hvorfor det er så mye TV på julaften. Det er fordi foreldre har ting å drive med, og barn ser på TV samtidig. Det har liksom ikke jeg skjønt. Så, sånn sett så tenker jeg at hun kan få se på det hun vil. Mm. Men hvis vi skal samle sammen, da må vi se på noe som vi alle vil se på. Ok, nettopp. Du er på ferie i Italia, da du plutselig ser George Clooney og familien i solsengene ved siden av deg, og du bestemmer deg for å bli kjent med dem. Går du bort og slår av en prat sånn uten videre, eller legger du opp en litt mer sånn gjennomtenkt sosial strategi?
Der premisset så ut at, altså, jeg sånn, da jeg ledet minnekonserten for 22. juli, etter, liksom, året etter minneseremonien, og da var jo Bruce Springsteen der, og jeg var sånn som, jeg låste meg inn i garderoben og var helt stille for å slippe å hilse, for jeg synes det er så ekstremt ubehagelig med sånne der... Stjerneoppleggelse? Ja, altså, helt forferdelig. Nei. Så jeg ville bare gått en annen vei. Ja, Trond ville sagt, herregud, det George Clooney. Ja. Kan vi bli kjent, tror du? Ja. Jeg løste opp bare, nei, vi går et annet sted, vi kan ikke gå på denne stranda igjen. Nei. Så du hilser ikke på Bruce Springsteen? Nei, jeg bare, det var noen som banket på garderobedøren min da de gikk forbi, og jeg bare... Nei, er det sant? Ja, det er så flaut. Ja. Der er jeg kjempedårlig. Synes det er helt forferdelig. Ja, nettopp. Ja. Ok. Nå skal vi snart feire 8-årsdagen din. Vi skal bare se litt på det etablerte voksenlivet ditt først. Typ de siste 7 årene da, fra du var 35 til i dag. Sant? Og den fasen den innledes med at du skilles fra eksmannen din. Du flytter til Oslo, og du gir ut... Ny plate. Et innholdsrikt år. Da. Hvordan husker du det året? Ja, så jeg ble vel skilt i 2012, var det ikke det? Jo. Ja. Nei, det var veldig destruktiv år, egentlig. Så hvordan jeg fikk gjort alle tingene, det vet jeg ikke helt. Altså. Jeg bare overlevde, liksom. Ja. Veldig, sånn, veldig mye ute, veldig mye alkohol, veldig mye våken på natta. Ekstremt mye jobb. Ja. Jeg opplever at liksom jobben er det letteste i livet, alltid vært det. Ja. Kjempeenkelt. Og liksom, frisone, verre man, ja, frisone, ja. Og veldig trygt, ikke sant? Hvilken rolle du har. Og, og det er egentlig bare jobbe nok, så er du flink nok. Mens i livet, hvorvidt du er verdifull som menneske, det har egentlig ikke noe å si. Du kan egentlig ikke sikre deg på det, da, om du er god nok liksom, som menneske. Mens i en jobb så kan du alltid bare vite at jeg har jobbet mest. Ja. Så dette, ja, ikke sant? Men hva skjedde da? Jeg ble jo skilt da. Ja, du ble skilt. Ja. og det er jo et ekstremt nederlag, og det er forferdelig. Altså, det er så fælt å skilles, at vi hadde ikke barn engang. Nei. Helt grusomt. Og så tok det jo noen år, så ble jeg veldig syk, og det tror jeg også var sånn type, jeg har gått i veldig høy beredskap over veldig lang tid. Jeg ble kjempesyk, og ingen helt fant ut hva det var, og liksom, ja, var bare skikkelig, skikkelig dårlig over veldig lang tid. Og så fysisk dårlig? Ja, fysisk syk, ja. At jeg liksom, jeg hadde, jeg fikk noen anfall, mistet bevisstheten, og fikk liksom, organer som sluttet å fungere, og det var liksom helt sånn, masse smerter, og så... Jeg klarte liksom å unngå å bli lagt inn da, fordi jeg absolutt ikke ville det, men jeg var liksom hos, men da hadde jeg en venninne som hjalp meg til legen da, flere ganger i uka, og jeg kunne ikke gå, jeg kunne ikke, altså det var helt forferdelig. Så det var en dag jeg var på vei til et møte, det var våren 2014, jeg var på vei til et møte, og så plutselig så kunne jeg ikke gå, det var helt sprøtt, jeg hadde vært ganske forkjølet da, men jeg er jo vant til å ha aldri ikke jobbet fordi jeg er forkjølet liksom, og det var ikke lang tid jeg skulle, og så tok jeg taxi til det møtet. Og så satt jeg i det møtet, og så dro på legevakta da, etterpå. Og da sa de bare, nei, kanskje den har influensa, liksom. Du må bare hvile. Selv da så husker jeg de ringte fra en jobb som jeg måtte avlyse. Jeg hadde aldri avlyst jobber før, ikke sant? Og så er det som, er det mulig at liksom, du bare kan synge 3 låter, eller liksom, gjøre noe? Og så lå jeg helt seriøst og sa liksom, ja, kanskje, du... Hvis dere har noe sceneteppe, så kan jeg ha en rullestol eller noe sånt, kan bare rulle meg på scenen. Og så kan jeg kanskje klare å stå kanskje liksom i en barkrakk eller noe sånt, mens jeg synger. Og så var han sånn, jeg tror vi avlyser det. Ja. Og da tenkte jeg etterkant at det der, det er ikke bra. Det er ikke, det må finnes grenser, liksom. Ja. Ja, så sakte, men sikkert så ble jeg bedre. Men det var jo samme år som jeg dro til Afghanistan, og det jeg tenkte etterkant at jeg burde kanskje sagt fra før jeg dro til Afghanistan, at så jeg hadde jo et sånt illebefinnende i Afghanistan, der jeg mistet bevisstheten, uten at jeg fortalte det til noen og sånn, før og så jeg etterkant, at det ville bli strandet i fjellheimen der med, det hadde vært ganske kjipt. Herregud, så du hadde et illebefinnende der? Ja, på et lite småfly, på et fly liksom inn i, sånn, inn i fjellet der, da, i Dakundi-provinsen der. Og da, i det flyet, så mistet jeg bevisstheten. Og kjente meg bare, landet, så kjente jeg meg bare så ekstremt dårlig. Så ja, så, men det var sånn veldig sånn vendepunkt også, på at det må, altså hvis ikke jeg setter grenser, så, så krasjer det faktisk. Ja. Og jeg tror det krasjet var en sånn et resultat av mange år med hardkjør mot akkurat det. Det var egentlig det jeg ønsket skulle skje. Ja, du skjønner hva jeg mener? Sant? Det var det jeg trengte at skulle skje. Mm.
Men er det også på den tiden du ble sammen med Trond? Ja, det er jo når det var det vi ble offentlige. Det var ja, akkurat sommeren 2014. Ja, det var samme, ja. Ja, og det er jo en sånn, det er jo en skikkelig 180 graders sving da, sånn bli trønder liksom, som så vil dra på helgetur som, ja, og gifte seg. Ja, han vil liksom gifte seg i Nidarosdomen og alle ting. Ja. Jeg husker da vi bare var venner, og så husker han snakket om det, jeg var sånn, ok. Ja, ja, tenkte jeg. Du om det. Ja. Så plutselig sto jeg der. Ja, tenk på det. Ja. Ja, det, men det var veldig fint også. Det var kjempefint, og det var egentlig veldig fint å liksom treffes på et tidspunkt hvor Trond hadde sine ting som han sleit med da, og jeg hadde absolutt mitt. Og så det var liksom ikke noe sånn, det fantes ikke noe sånn vetebrødstid, og det egentlig var ganske fint. Ja. Det var liksom rett inn på beinet. Ja. Vi var gode venner og var, hadde liksom ikke noe date eller noe sånn ta på seg en sånn ja. Pynte seg liksom. Nei, ikke sant? Og han var ofte på reise, og jeg husker liksom, han kunne jo tekstes når som helst, for han var liksom, han er sånn som alltid kan sovne, og man kan ringe han når som helst, og så er det liksom ikke noe problem. Nei. Så, ja, det var veldig fint å kunne møtes liksom med vrangsida, og så etter hvert ha det hyggelig, ha liksom, gjøre hyggelige ting sammen. Ja, ja. Men hvordan er det å være så forskjellig? Det må jo bli på både liksom utrolig flotte ting, men også utfordringer. Ja, det som jeg tror det er veldig viktig at vi traff hverandre såpass sent i livet. Jeg tror at hadde vi truffet hverandre da jeg var 25, så hadde vi ikke likt hverandre nesten engang. Altså, det hadde vært så langt fra hverandre. Ja. Så men den der lange prosessen som jeg snakket om, fra liksom mørke til lyse, med at på en måte, du redefinerer meg selv, at det ikke sånn at jeg bare hører til der det mørkt. Jeg har noen sånne elementer i meg, men jeg kan ikke, altså, jeg kan ikke bare være på besøk i den der lyse, det lyserommet. Jeg kan få lov til å bo der. Det er plass til meg der. Ja. Jeg har kommet dit, og han har hatt noen runder i livet sitt, og det han har hatt 22. juli, og det har vært mye som har skjedd i livet hans også, som har gjort at han har litt liksom mørkere ballast også, da. Ja. Og så tror jeg det at vi kjenner oss selv så godt. Jeg kjenner meg selv veldig godt, han kjenner seg selv veldig godt, og jeg er jo en ganske analyserende type, så han har blitt veldig mye bedre kjent med seg selv også etter at vi ble sammen. Så er vi et utrolig bra team, rett og slett, altså. Utrolig fint, da. Ja, det er veldig fint. Ja. Og så ble du gravid. Ja. Ja. Hvordan tok du det valget? Ja. Nei, det var jo først og fremst det med å merke hvor utrolig trygt jeg hadde det sammen med Trond, da. At vi hadde det veldig fint sammen, at han var veldig god på å se meg. Og være veldig sånn rasjonell og pragmatisk. Ikke at jeg går jo ikke veldig fort opp noe sånn, jeg er ikke noe sånn krakilsk liksom, men jeg er jo, ser jo mye spøkelser da, ved høylys dag, og veldig sånn, ser alt som kan gå gærent. Mens Trond liksom venter til at man kommer til en, et hinder, og så forserer man det så godt man kan. Ja. Sånt? Så jeg tenkte at ok, hvis alt går til høylys til meg nå, så kommer det barnet til å få det fint. Det var det, sånn jeg tenkte det da. Ja. Og så, men jeg har det akkurat sånn, jeg hadde det akkurat sånn som jeg har det nå, at jeg kan ikke helt forstå at jeg skal kunne få et barn, liksom. Og fortsatt tenker jeg på det nesten hver dag med Maria, så det kan ikke være sånn at jeg skal få beholde deg, liksom. Skal jeg bare få ha dette mennesket hos meg i livet mitt? Mm. Det er snakk om mirakler, liksom. Ja. Men du, hva gleder du deg mest og minst til ved å bli gammel? Moren min var veldig syk i fjor. Og etter det så har jeg blitt veldig mye reddere for å bli syk. Og det å bli gammel, så det jeg gruer meg til å bli gammel, er jo det. Ja. Hvis jeg blir syk. Ja. Det å skulle være avhengig av andre, ikke skulle klare seg selv, det gruer jeg meg innmari til. Men jeg gleder meg egentlig til det meste andre. Ja. Hva da? Jeg gleder meg til å ha, altså jeg kjente det var veldig godt med å fylle 40, at jeg liksom ikke var i sånn oppadgående lenger. Jeg kjente på at når man er 20 og 30, så er det sånn du skal liksom, det er da du skal pike på en måte. Ja. Og nå kan jeg si, ja, det var det jeg fikk til. Ja. Det synes jeg er veldig deilig. Nå kan du liksom hvile litt. Ja, det var det jeg klarte. Nå er det bare å slippe ut magen, og sånn ble det med meg. Og lande på et sted som, hvor det er godt å være bare, da. Det er målet mitt nå. Ja. Mye mer enn å på en måte prøve å finne ut av hva jeg kan få til, eller hvor bevise for andre hva jeg kan få til. Så jeg tror jo at, og jeg tenker, og at jeg håper at jo eldre blir, jo mindre skam får jeg, liksom. At jeg har mindre bevise, at det blir lettere å bli mislikt. Hva tenker du om det, Ragnhild? Er det sånn,
hvis man har en hang til skam og skamfølelse? Det sånn som avtar med alder, naturlig? Jeg vet ikke i forhold til skam. Nei. Men i hvert fall så det en sånn generell tendens til at vi blir litt mer dempet i følelsene våre. Ja. Mm. Ok, det skal vi se. Det skal vi snart få vite. Nå skal Ragnhild skrive ferdig talen din, så vi skal ta en liten pause. Og til dere som lytter, når vi kommer tilbake vi direkte inne i 80-årsdagen til Heddy. Jeg fungerer som vanlig som toastmaster, mens Ragnhild en god gammel venninne av jubilanten. Nå gleder jeg meg så til at Trond barna og barnebarna skal komme med sine innslag. Men først vil din gode gamle venninne Ragnhild gjerne si noen ord. Takk for det, Kjersti. Kjære Heddy, tusen takk for at vi får feire deg her i dag. Det oppleves faktisk helt unikt, eksklusivt, å få feire deg sammen med familien og de aller nærmeste. Her, i en lysning i skogen, på Setra, like over midtsommer, og fremdeles tidlig sommer, grønt og nytt, med markblomster så langt øyet kan se, laftet stabbur, vakker musikk, og vi har laget mat sammen, hele bunten, både store og små, spist oss mette og enda mer fornøyde. Akkurat fortært rullekake med rørt bringebær og knaskende sukker, etter sådd, forundelig og kreativt, toppet med koriander og søtpoteter ved siden av, et lite hint av din og barnebarnas oppfinnsomhet. Geitramsaft. Enkelt, estetisk, jordnært. Da du satt på steintrappen og rørte sammen kakedeien i den småblomstrete kjolen og det hvite linforkleet, og Trond kløvet ved til sommerbålet som skal lyse og varme opp sommerkvelden litt senere, ble jeg hensatt nesten til en tid lenge før både du og oss, eller vi, ble født. Langsomme bevegelser, langsom tid. Fredfylt og rolig. Barnebarna som leker sisten og gjemsel og vipper pinne. Lekene som vi, eller kanskje heller foreldrene våre, drev med. Lekene som du faktisk har nytt liv til i boken «1001 leker til barnebarna fra fortiden». Familiesamlinger og hyggelige stunder bringer frem samhørighet og tilhørighet, vever oss inn i en rik og sammenhengende historie. Og nå får Kjersti og jeg være med. Tusen takk. Det så mange ting jeg har lyst til å si deg. Først og fremst selvfølgelig takk for rausheten din. Du har alltid vært her for oss når det røynet på, en bauta når det stormet. Følsom elefantmamma, løvekjæreste, beskyttende storesøster, alltid parat venninne. Omsorgsfull, varm, sympatisk, kreativ, intelligent, modig, stolt og fri. Så inspirerende, tenksom og reflektert og raus med å dele verktøy til livsmestring. Betenksom, følsom, trygghetssøkende, sårbar og forsiktig. Iblant årvåken og forbeholden, selv om årvåkenheten har avtatt med tiden. Du ikke lenger så fryktdrevet, tror jeg. Du ettersjekker ikke lenger alltid at døren lukket og låst, at barnebarna puster, at alle har det godt, trygge og mette. Men fremdeles du dette vennlige, litt tilbaketrukne, sky, introverte, vakre menneske. Litt som en impala, eller kanskje heller en springbok eller sånn kongelig gaselle. Et skumringsdyr med bemerkelsesverdig årvåkenhet, som umiddelbart søker dekning når fare nærmer seg, så sant ingen andre i fare. For du har svart belte i krisehåndtering, og grenseløs omtenksom og tar kontrollen når det stormer. Også på jobb. Ekstremt profesjonell, tar ingenting på hæren. Kontrollert, en verdig dronning, isdronning nesten noen ganger, vakker, sterk og holdt på skjermen, i regi, en som virkelig kler de store anledningene, en klassisk gammeldags entertainer, men med en så rik indre verden, så intuitiv, med en smittende kreativ lekenhet der kameraet ikke finner veien. Du så allsidig. Sammensatt, rommer så mye, så umåtelig resilient, lett å like og beundre, og for mange så full av gåter og spenninger. Et lesende, skrivende, dansende og syngende menneske, et menneske med uttrykksbehov, som setter merke. Du våger å synes der du synes mest, selv om du trives best,
ofte i de bakre gemakker, som en klatreplante litt i skyggen, tilbaketrukket fra den sterkeste solen. Iblant med en tristhet som tar bolig i deg, tynger, men som du håndterer, og iblant også henter klokskap, kreativitet og næring fra. Noe jeg alltid har beundret også den evnen din til å prioritere. Vurdere vinning og tap, opportunity costs. Innsi at alle tap involverer gevinster, og all vinning også tap. Og så denne evnen til å legge bak deg det som holder deg nede, som trekker fokus, energi og oppmerksomhet i helt feil retning, som harpespillingen, den Trond insisterte på da dere flyttet til Trondheim. Men etter nytteløse timer hos den kjente harpisten i symfoniorkestret, fant du veien til tenorsaksofonen og jazzklubben da du var godt over 60. Frislipp, leken, blomstret. Du har hatt en livsreise full av både synlige og usynlige, både kamper og seire, men en reise fra å drives av frykt til å trekkes mot drømmer og mål. Nå har du virkelig funnet en lysning i solen, med forfatterrollen, saksofonen og barnebarna. Livet har utviklet seg til en langsom opptur. Du føler deg mindre gammel nå, langt yngre og lettere enn som 14, mindre ugle, opplever mindre motstrøm og stor medvind. Og det er vel slik en gjerne vil ha det. Hvis vi tenker på den samlede mengden av lykke i livet, så er det ikke alltid at det er den som er av betydning. Om vi skulle velge et liv som beveget seg fra kriser og angst og nedlag mot stadig lysere tider, glede og mestring. Og din livsreise har vært en reise gjennom mye mørke, vaklende dager, gnagende grubling og unntakstilstand, og som mot stadig stødighet og lys. Og det er så godt å minnes om for oss alle. Og nå har Kjersti og jeg snakket om at du er mer som en katt som ligger og varmer seg i solgløtten enn både ugle og mer. Og nå skal vi kose oss, tenne bålet og feire deg og sommerkvelden. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Ja, tusen takk. Veldig fint, altså. Jeg håper det blir sånn. Det skal faktisk ganske mye til for at jeg tenker at jeg skulle gjerne vært på en fest med masse mennesker akkurat da, men den festen der kjenner jeg at... Ja, jeg tror den kunne vært god. Der, altså. Ja, der har jeg lyst til å være også. Og med det sommerbålet. Mm. Ja, og lande. Ja. Og det er akkurat sånn jeg ville tenkt, sånn spise sodd. Det er veldig enkelt, og så toppe det med noe som er liksom gøy alt. Det er helt akkurat sånn. Yes. Trolig. Ja, det er spennende da. Ja. Jeg skal faktisk ta nå det bildet som du tegnet opp nå, om 80-årsdagen min. Mm. Det skal jeg ta med meg videre. Ja. Skal jeg ha det som en sånn, for jeg klarer jo ikke å lage mål selv. Det jeg får ikke til det. Nei. Men det skal jeg nå har jeg liksom et bilde, hvordan det skal være. Og så skal jeg ta det med meg, så skal jeg liksom bruke det når jeg navigerer. Gud, så nydelig, men det var jo helt fantastisk. At det var rett og slett et inspirerende bilde for deg. Ja, virkelig. Ja. Mm. Det var det. Ja. Men er det noe du har lyst til å spørre Ragnhild om, helt til slutt? Frontalen, eller? Nå er jeg egentlig mest nysgjerrig på dere, for nå føler jeg at det sånn, jeg har bare snakket så innmari mye om meg selv. Men noe av det jeg lurer mest på, som jeg grunner mest på, som det ikke finnes noe ordentlig svar på, hva man bringer videre til barna sine, det er jo noe av det jeg er mest opptatt av om dagen. Noe som min metode har jo vært å lære Maria mye om følelser, og liksom sette ord på følelser, og identifisere følelser, og kunne snakke om grenser, kunne snakke om, ikke sant, vurdere hvordan vi tenker, altså at det er den beste måten da, å gjøre henne. Og det er det sikkert også, altså dette, det er jo både skrevet og sagt mye om akkurat det med å kunne sette navn på, identifisere både egne og andres følelser, ikke sant, som en utrolig viktig verktøykasse i å orientere seg og forstå. Vi har liksom en umåtelig evne til å lære å utvikle oss og trekkes mot noe positivt på mange måter. Menneskehetens historie er jo en suksesshistorie, og det er ofte individuelle liv også på mange måter, ikke sant? Det er godt å tenke på det, når man føler at alt mislykkes, at jeg er del av en suksesshistorie, tror jeg. Ja, vi er det. Ja, summa summarum med det, så er det en del av en suksesshistorie. Ja, nå går det bare oppover. Nå går det bare oppover. Det blir rolig og leket på samme tid. Jeg gleder meg til det. Og stor familie og det hele. Så tusen takk for at du ville komme til oss. Det var kjempefint å ha deg her. Tusen takk for meg. Og veldig inspirerende. Jeg må si at jeg har fått mange ting å tenke på, ja. Ja, det har jeg. Både det der med at denne balansen ja og nei, eller at man sier ja, så sier man nei til, det har jeg aldri tenkt så konkret på. Det var kjempespennende. Den skamtrekanten og mye, nå skal jeg hjem og
analysere litt. Ja, beklager det. Nei, tusen takk. Og tusen takk til deg som har hørt på denne episoden av Summa Summarum. Hvis du likte den, blir vi kjempeglade hvis du legger inn en anmeldelse i den podcast-appen du bruker. Og husk at du kan abonnere for å få med deg neste episode. Ha det! En podcast fra Egmont People.